Noen står i trappa. Noen tar ett trinn av gangen. Noen nærmer seg. Ikke blomsterbudet. Ikke postmannen. Ikke hjemmehjelperen. Eller damen fra Statistisk sentralbyrå som ville vite hvor ofte du hørte på radio, og om du drakk melk hver dag. Det er sommerferie. Solen skyver skyggene fram i lyset. Iskremen smelter. Rundt barnets latter. Hundene trekker sine herrer mot havet. Noen står i trappa. Noen tar ett trinn av gangen. Noen nærmer seg. Du har to nøkler. En av dem har du mistet.